Okay. Just about see a car moving next year, Doug. You'll get your some postcard, how posting says to be. See what you do. The stance on Stalin for MBG. Etter hvert så begynte jeg å se at det var ting som kom sammen ut i havet som vi ikke tok hensyn til i forvaltningen. Det var ting jeg ble første gang jeg begynte å spekulere på det. Det var når vi fikk en fangst i 91 på det første toktet på NVG ute i havet etter kollapsen. Da fikk vi en stor sekk med makrell og sild, og så var det en del smålaks inni der. Og så da begynte vi å sortere, for det var vanskelig å se smålaksen, men da fant vi smålaks i mange av halen etterpå. Da begynte det å slå meg at her er det, det må jo være noe sammenheng her når laksen og silden og makrellen beiter i samme område. Og doktorgraden min går på langtidsserier i vekst i sildebestanden, og jeg begynte å studere langtidsserier i vekst på laksebestandene. Når jeg begynte å koble disse tingene også med temperaturer og forskjellig, så jeg at ja, men her henger jo tingene veldig flott sammen. Så det var på en måte inngangspunktet mitt til økosystembasert forvaltning. Og dette begynte jeg å snakke om på instituttet. Jeg holdt det første foredrag om det i 2008, og jeg prøvde å få gjennomslag for at dette var noe som måtte inn i forvaltningsrådgivningen. Men det var meget vanskelig å få gjennomslag for det. Så på et tidspunkt så innså jeg at du må på utsiden, og det er nok fiskerne som er de som har størst interesse av dette. Så i 2013 så sa jeg opp stillingen min på HI, og da hadde jeg ikke noe samarbeid med fiskerne om det. Men våren 2014, da begynte jeg å samarbeide med Pelagisk Forening, for da fikk jeg kontor i nærheten av de, og så etter hvert så kom Torfinn og meg møttes, og så bygget det på seg dette her. Og i forhold til det at jeg sluttet, så var jo det da fordi at jeg ønsket en økosystembasert forvaltning, og jeg ville ha den mye raskere enn det jeg så ville skje fra innsiden av HI. Men når jeg kom på utsiden, så ble jeg klar over at nemlig det største problemet, eller det første og kanskje primære problemet her, det er faktisk det at bestandsnivåene på den pelagiske fisken er veldig feilestimert. Bestanden er mye høyere enn det de forvaltes etter. Og det går man inn i dataseriene som finnes, og kjenner man toktene og de forskjellige tingene, så er det lett å vise at det er tilfellet. Nå er det, skal jeg vise noe av det som kommer frem på Vendlatoktet, som kan være en av årsakene til denne underestimeringen, og det ligger jo da i det akustiske arbeidet som gjøres. Jeg skal si litt om pelagisk dugnadsvisjon, og jeg snakker på vegne av i alle fall styret i pelagisk dugnad, som er da støttet av ca. 120 silderederier. Og det er å bryte ned feile, men veldig godt forankrede og inngrodde holdninger om at fiskerne, de vil bare fiske mer. Vi skal jobbe for en kulturendring mot et åpnere, mer lyttende og mer ydmykt fiskeriforsknings- og forvaltningssystem. At fiskerne strategisk skal besitte sterk fiskerivitenskapelig og forvaltningsmessig kompetanse og bli en naturlig og akseptert del av fiskeriforskningen og forvaltningen. Og at fiskerne aksepteres og verdsettes som reelle samarbeidspartnere og kunnskapsleverandører for fiskeriforskning og forvaltningssystem. Ikke som dagens anekdoteleverandører. For det er også en sånn floskel som man hører. Når det kommer noe fra fiskerne, så er det anekdoter. Men vi hørte i sted at Knut sa at informasjonen fra fiskerne er veldig viktig for å kunne designe toktene riktig, og så videre. Så
det finnes kulturforskjeller innad i HE også, så vi får bygge på de, så vil si, gode frøene som finnes. Det ikke akkurat du et frø, Knut, det var ikke det jeg sa. Sånn helt prinsipielt så er det tre metoder i vitenskapen, og det er den kvantitative metoden. Da kjører havforskningsbåten ut på havet, og så måler de fisk, og så måler de temperatur, og så måler de forskjellige ting. Da får du tall inn på en fil. Så har du den kvalitative metoden, og den er brukt i mange, mange vitenskaper. Da går man ut og intervjuer mennesker på en systematisk måte, og man får også den informasjonen inn på filer, og så kan man gjøre analyser. Og så har du den kombinerte metoden, og den bruker begge de to datasettene. Og hvis vi tenker på havet, hvor enormt det er. Det er tredimensjonalt, alt beveger seg, det er 4000 meter dypt, og vi har bare sugerør for å se hva som skjer nede der. Da er det klart at det er den kombinerte metoden som er fremtiden i havforskning og havforvaltning. Og nå går vi mot en økosystembasert forvaltning, om HI vil eller ikke. Det kom en innstilling fra næringskomiteen i mars om et bærekraftig havforvaltning, og der gir man beskjed om at denne forskningen og forvaltningen må styrkes, og vi må inn på en flerbestandsforvaltning. Så dette kommer. Så denne her siste visjonen, det er å oppnå bestandsestimater og kvotenivå som reflekterer så nær som mulig de reelle, og da sier jeg de reelle fiskebestanden i havet. De som følger med har hørt at det er flere fiskere som nå er bekymret for at kvotenivået er for høyt på nordsjøsild. De er så redde for at kvotenivået er for høyt. Det man prater med seg. Så skal jeg komme med noen påstander, to stykker. Altså, vi har sett en utvikling hvor fiskeriforskning og forvaltning har fjernet seg for langt fra fiskerne og havet. Og avstanden er altså litt for stor nå. Og det er en sterk tro i forskningsmiljøet på at bedre instrumenter, sterkere datamaskiner og mer sofistikerte modeller skal fjerne problemene som fiskerne ser i dag. Og da er min påstand at det er ingen automatikk i dette. Det finnes ingen modell som kompenserer for dårlige data, dårlige inndata. Og den kommer heller aldri. Fiskeriforskningen fjerner seg fra havet, det var den første påstanden. Og man har historisk sett at når avstanden fra de styrende, egentlig i alle samfunn og alle steder, til grasroten blir for stor, da får vi en revolusjon. Tilsvarende, når kvoterådet på NVG-sild ble varslet å gå til null, samtidig som bestanden opplevdes rekordsterk av fiskerne, da fikk man pelagisk dugnad som en grasrotbevegelse. Fiskerne, via det man har startet, de ønsker å påvirke til en fiskeriforvaltning som beveger seg tilbake mot havet, blant annet ved å ta fiskernes kunnskaper om fiskebestandene og havet i bruk i en helt annen grad i dag i forskning og forvaltning. Jeg hadde to foredrag som skulle sette sammen til ett. Og da jeg skulle gjøre det, så ble det ene hvitt. Og dem så ble jeg nødt til å hoppe mellom to. Jeg skal bruke gytetoktet på NVG-sild i 2015 og 2016 som et eksempel på hvordan sildefiskerne bidro via pelagisk dugnad til en forbedring av toktet. Torfinn har vært inne på det, jeg skal gå litt mer i detalj. Og hvordan de kunne bidratt til et enda bedre tokt, hvis de hadde fått lov. Et eksempel på godt samarbeid, og det er et eksempel på ikke så godt, eller fraværende samarbeid, på det samme toktet. Jeg trekker frem letetoktet på forhånd som det gode samarbeidet.
Der ser dere toktrapporten fra letetoktet. Den skrevet av Arild Slotte, som var toktansvarlig, sammen med Torfinn Gangstad og meg. Jeg skal lese denne. Dette er bakgrunnen som står fremst i den toktrapporten. På bakgrunn av observasjoner og kommersiell fangst av sild vest i havet har næringen ønsket at Havforskningsinstituttet prioriterer en dekning av mulig vestlig innsikt i kysten under gytetoktet på NVG sild 2016. Pelagisk dugnad ønsket å gjøre en forundersøkelse med 4 letefartøy for å avgrense gytetoktets dekning i vest. En idé Havforskningsinstituttet støttet. Norges sildesalgslag bestemte seg for å gi et tilskudd på kroner 40 000 per døgn i 5 døgn til 4 letefartøy, slik at forundersøkelsen kunne gjennomføres etter pelagisk dugnad og Havforskningsinstituttets ønske. Så gikk båtene ut, og dette var første gang det skjedde. Det vi vet i dag er at de gikk for lite ut. De skulle gått mye bredere ut, det skal jeg komme litt tilbake til. Men i alle fall så avdekket de et område oppe i havet med sild. Nyskjær gikk i fjordene og avdekket at det sto en god del sild igjen i fjordene i Vesterålen. Og så kom toktet som dekket havområdet, og så også fjordene, som da var ekstradekninger i forhold til det som var planlagt, og som en direkte konsekvens av pelagisk dugnadsarbeid, og selvfølgelig støtten som fiskerne har gitt til denne. Ja. Så konklusjonen i rapporten, hovedkonklusjonen fra forundersøkelsen er at målsetningen klart er oppnådd, og at resultatet uavhengig av endelig resultat fra gytetoktet har hatt en høy verdi. Det kan tenkes at denne type forundersøkelse bør bli fast prosedyre i fremtidige gytetokt for å sikre en god dekning. Dette er noe næringen sammen med Havforskningsinstituttet kan diskutere på en evaluering i etterkant av toktet. Så snakker vi igjen om samme toktet, og der det ikke var så godt samarbeid, og hvor fiskerne burde fått lov til å bidra. Dette, nå skal vi se om jeg var heldigere enn Knut. Det var jeg faktisk av en annen grunn. Jeg satt og lurte på det. Dette er 2015 og 2016, og de toktene gikk nøyaktig på samme datoer. Så i ettertid så ser vi at selen var ca. 14 dager tidligere ute i 2015. Dette visste fiskerne, for de følger jo selen hele tiden, og de gjorde Havforskningsinstituttet oppmerksom på at selen i året senere ute. Men Havforskningsinstituttet startet toktet og gikk etter samme prosedyre som året før, og man dekket altså, jeg lurer på nesten godt og vel en tredjedel av toktiden, gikk til å gå i svart hav. Samtidig så ga pelagisk dugnad via torsketrålerne som fisket mellom Mallangsgrunnen og Nordkapp beskjed om at det sto store mengder rekrutterende ungsild, altså sild som skulle inn i gytebestanden. Dette fikk de i torskemagene og i trålmaskene sine fra Mallangsgrunnen og til Nordkapp. Dette ble ikke hensyntatt av Havforskningsinstituttet, det ble avvist. En annen ting er at GeoSARS hadde tokt i det området, og Egil Ona, som er akustiker, rapporterte at de gikk i val og masse sild i det samme området. Så en av båtene til HI var faktisk i området også. Hvis fiskerne og forskerne hadde planlagt toktet sammen, så ville en unngått å gå i svart hav fra Ålesund til Træna. Og den sparte toktiden ville da blitt brukt i området Mallangsgrunnen, Nordkapp, for å dekke den viktige og rekrutterende silden. Og hvordan kan vi da se at man har mistet noe på toktet? Hvis vi ser i den øverste flanksjen, så ser vi 2011-årsklassen i 2015, og vi ser at årsklassen blir mindre år etterpå. Og det er rett og slett det at
selen var ikke kommet inn, den unge selen var ikke kommet inn i dekningsområdet da toktet gikk. Snurrebåtene som lå og fisket sild i toktområdet utenfor Vesterålen opp til Mallandsgrunnen, fikk store mengder av denne selen i maskene i ukene etter toktet. Den andre saken er altså uenigheten om sildemengden i Vendlaområdet. Og det er en ganske så dramatisk sak. Forskerne mener at det sto 59 000 tonn ute i dette området, og fiskerne mener at det er et sted mellom 1,6 til 1,7 millioner tonn. Og hvorfor er man da uenig om mengden? Man er enig om antallet talte stimer med sonar. Der har HI kommet med litt ulike tall, men jeg tar utgangspunkt i de første tallene de presenterte for oss i et møte mellom Pelagisk Dugnad og Havforskningsinstituttet kort tid etter toktet. Men man er uenig om gjennomsnittlig stimstørrelse. Og hvordan kan det skje? HI hadde en kronikk i Fiskeribladet der denne figuren ble vist. Dette var et eksempel på stimer som HI hadde målt på ekkolodd under Vendlatoktet, og som også ligger til grunn for å beregne en gjennomsnittlig størrelse på 10,3 tonn. Samtidig som toktet gikk, og i det samme arealet, så gikk det en 20 ringnotbåter i det arealet, både letefartøyene, toktfartøyet, men også mange båter som skulle til og fra Island med lodde. Dette er fiskerobserverte stimer i Vendlaområdet under toktet av ulike båter. Den venstre sonarskjermen, det er en range på 450 meter med en kastesonar, en høyfrekvenssonar som er tiltet ned litt, og for de som er kjent med å bruke disse sonarene, så vet de at dette er mye sild. Sonarskjermen til høyre, det er på 3500 meter lavfrekvens. Det er en stim på kanskje 1,5 kilometers lengde i toktområdet under toktet. Og vi har flere eksempler på dette. Et annet eksempel, det er denne sonarskjermen fra en annen båt som var på vei til Island, fra Island. 120 nautiske mil vest for toktområdet, to dager etter toktavslutning. Da hadde de veldig stygt vær. Skipperen satt ned sonaren i 10 minutter, og det var, han tok to bilder, dette og et annet. På begge sonarbildene så er det store stimer. Og jeg har bedt en god del skippere anslå hvor mye dette er, uavhengig, uten å kjenne til det. Og det, jeg kommer opp med tall på disse stimene på ca. 1200 tonn. Dette er altså 120 mil utenfor toktområdet, og det viser at fiskerne som gikk letetoktet gikk alt for kort vest. Det har stått mye sild vest for toktområdet. Ser vi på dekningen i toktområdet, så går ikke toktet til nord, til null i nord. Så det har også stått sild nord for dekningsområdet. Hvordan kan det ha blitt slik? Fiskerne mener, og dette har vi diskutert, og jeg tror det er en god hypotese, forskerne har også diskutert dette, og det kommer vi tilbake til, basert på erfaring fra fiskeriene, at et toktfartøy som går i full fart 10 knop frem, skremmer silen vekk på grunn av fartøyets bølge, altså trykket som ligger foran bøyen på båten. Og det kan vi demonstrere på denne måten. Vi får en kraftig bølge foran båten som skremmer fisken lang tid på forhånd. En fiskeskipper som skal bort og inspisere en stim, han setter ned farten, han går gjerne rundt den noen ganger med sonar, og så går han gjerne over den. Men da går han aldri i 10 knop. I mange tilfeller, for i det hele tatt å komme over disse stimene, så må de svinge hardt for å komme etter dem. Og i det området, de båtene som var i dette området, alles erfaring var, ja, sild var ekstra lett skremt her ute. Her er altså det fiskerne gjør. De setter ned farten, bølgen blir mye mindre, og de får en mye mindre skremmeeffekt. Her har vi bare en sammenligning av de to. Og hva kan dette komme av da?
Jo, hvis ikke selen hadde reagert på lydløse objekter, for eksempel på val og sei og torsk, så hadde vi ikke hatt sel. De har et sidelinjeorgan som ekstremt lydfølsomt, som sender et signal gjennom disse gigantiske stimene, sånn at hvis den ene enden av stimen blir skremt, så vet den andre det ganske så fort. De driver og kommuniserer seg imellom. Og disse tingene er publisert av HI-forskere, men det tas ikke hensyn til ved akustisk mengdemåling med skrogmontert ekkolodd. Den saken fra Vendertok er såpass alvorlig, og den må undersøkes så godt, at jeg, i forhold til å bruke ekkolodd på sild, så er jeg blitt veldig skeptisk. Her er det viktig at man setter seg ned, fisker, forsker, jobber skikkelig med dette og kommer til bunns i det. Men det ligger et godt utgangspunkt på den forskningsmessige, eller på forskningssiden omkring dette. Hvis du går tilbake til det andre, så vidt. Så det var helt konkrete eksempler, og kanskje bare et lite eksempel i forhold til potensialet for hvordan forskerne kan bruke fiskene til å bli mye bedre. Dette med sofistikerte modeller, det er ingen garanti. De kan ikke kompensere for dårlige data. Og når vi ser eksemplene fra Vendla, så er det klart at den forvaltningen vi får ut av et sånt tokt, den er ikke mye troverdig. Og den har lav legitimitet. Det kan ikke forskning og forvaltning fortsette å leve med. Det må settes mye sterkere fokus på grunnleggende datakvalitet, nøyaktighet og presisjon. Og jeg, dette får jeg ta på egen kappe. Det andre har jeg diskutert. Det må jobbes systematisk og fokusert mot absolutte mengdemål som legges til grunn for kvotefastsettelsen. Det vil si at man tar vekk modelleringsleddet. Man vil fremdeles få en modellering. Men jeg mener at med de metodene og de redskapene man har i dag, så ville man kunne fått en, eller man ville fått en mye mer presis fiskeriforvaltning ved å gjøre på den måten. Så kommer jeg litt inn på dette egentlig skulle handle om. Her mangler et ord. Det trengs en internasjonal pelagisk dugnad for å bli sterke. Altså de nordøstatlantiske pelagiske fiskerne, de har sterke fellesinteresser. Det går på bedret nøyaktighet i bestandsestimering. Det går på kvotenivåer nærmere de reelle bestandsnivåene. Det går på en overgang til flerbestands- og økosystembasert forvaltning fra dagens enbestandsforvaltning. Nå har Norge departementet gitt kvoter for rødåtefiske, 165 000 tonn. Da beveger vi oss ned i det vi kan kalle, det kalles en balansert forvaltning. Da begynner du å høste lengre ned i økosystemet. Den rødåtekvoten er også gitt på en enbestandsmodell. Dette her er nødt til nå veldig fort, også med støtte fra de norske politikerne, å komme over på en flerbestandsforvaltning, en økosystembasert forvaltning. Vi må få et åpnere forskningsmiljø. Dette er en felles interesse når vi diskuterer med de utenlandske fiskerne, så har de akkurat samme syn og erfaring med sine forskningsmiljøer. Det må til et bedret samarbeid med fiskerne. Dette er en påstand. Det vil gi meget store gevinster for fiskerne og samfunnene. Og det er jo kanskje en ting som fiskerne alle skal jobbe for. Man får hele tiden høre at det er fiskerne man jobber for. Fiskerne jobber seg for seg selv. Men fiskerne, de jobber for hele samfunnet. De er på en måte det redskapet samfunnet har for å gå ut og hente denne fisken på havet. Sånn at den blir tilgjengelig for fabrikkene, for eksportørene, for produsentene og for konsumentene. Så fiskerne er bare en liten drikke i en veldig lang verdikjede. Men det er hele tiden de som skal ta skylden for at de skal fiske mer. I dag bruker vi veldig store ressurser på å krangle om
kvotepromiller. Og det kanskje egentlig et nullspill, selv om islendingene og færøværingene ofte stikker av med litt ekstra. Og det å få et internasjonalt fiskerdrevet forsknings- og forvaltningsforum på fiskerredernivå igjen på grasrotnivået, vil kunne drive frem fiskernes grunnleggende fellesinteresser internasjonalt. Har jeg noe tid igjen, eller? Jeg tror du synes det interessant på dette, og kanskje litt inn mot det som du holder på med. Jeg skal bare gi et eksempel på hvordan man kanskje kan bedre det internasjonale samarbeidet. Dette er bare en... Hvis du ser på de pelagiske fiskeriavtalene i Nordøst-Atlanteren, så det vil jeg kalle det et ustabilt regime. Dette er de årene man har hatt og ikke hatt avtaler på de ulike artene fra 1996 til 2014. Og her er fordelingen i tall. Hvis vi ser på det som grafer, så ser vi at de ulike nasjonene har ulike totalnivåer med Norge og EU som de store aktørene. Men hvis vi ser på hver bestand inne der, så ser vi at de har veldig forskjellige nivåer på de ulike bestandene. Og det betyr at det blir store særinteresser mellom nasjonene for hvilke bestander som bør være store. Men hva skjer når vi da skal bevege oss inn i en økosystembasert forvaltning? Ja, men det der kolliderer, for det at hvis EU skal ha en stor makrellbestand hele tiden, og Norge skal ha en stor sildebestand hele tiden, så er ikke det forenlig med en økosystembasert forvaltning. Da kan det være et... dette har jeg sagt. Da er på en måte en løsning her. Det vil være at du har samme andel av totalbestanden, men du har lik proporsjon, eller lik andel av de ulike bestandene, sånn at hver av partene har like stor interesse av at disse bestandene gjør det bra. Det å begynne å jobbe internasjonalt på fiskernivå, der tror jeg vi har veldig, veldig mye å hente. Det å kjenne hverandre bedre. Fiskerne samarbeider mye på havet om hvor fisken er. De snakker sammen. Og det er nok en av de tingene Pelagisk Dugnad vil jobbe for fremover. Dette har jeg sagt. Bygge opp en internasjonal, sannsynligvis uavhengig og fiskeridrevet organisasjon med tung fiskeriforvaltningsfaglig kompetanse for å fremme en enda bedre og mer bærekraftig forvaltning av våre havressurser. Og der burde det stå i nær samarbeid med forskningsinstituttene og forvaltningen. Og så skal jeg avslutte med å bare si det, at alt dette, fordi fiskerne ønsker å utnytte de biologiske havressursene mer bærekraftig enn i dag, ikke for å fiske mer. Takk.